Som så kan jo få hofta litt sånn, trenger ikke å skade seg. Bare vi viser hvordan det ser ut. Så forsvar som spiller på 6 meter i 6-0 spiller flat. Så det er viktig egenskap til linjespilleren å sette en riktig sperre. Så du kommer først med en av de to han følger med. Avkjæring får ballen, vende, skudd. Der, passning. Kom igjen, kjør 3 ganger på en samme person. Kjør 3 ganger, Kristian. Kom igjen. Innspill! Neste! Jeg skifter linjespilleren. Så skjer ikke noe kjapt nok. Der! Lager, du kan gå selv. Du må gå selv. Yes, den er god, kom igjen. Du kan gå selv. Yes. Skift. Der, avskjære, i kontakt, i god balanse, står du og venter ballen. Kjappere passning, skal ikke stå for lenge. Se timing, passning! Feil vei, du ser han sett sperre på den spillen her, så prøv å trekke bortover den andre og spille ballen. Den går selv. Ser dere situasjonen? Den går selv. Kan gå selv, ja. Bra forsvar, bra. Sånn, lurer dem. Den er grei. Og så satsing. Satsing, når du får ballen. Satsing inn i målfeltet for å få 2 minutter, 7 meter. Strekspillere som har de fleste 7 meter og 2 minutter forresten nå. Kom igjen hit med ball. Kan bli en linjespilleren. Eller dere kan skiftes. Det er greit. Og så... bytter vi... Ta av Christian West. Dere to får pause, gutta. Du er på strek. Fortsett. Samme oppgave. Det som skjer, etter min signal, så er det passning til de to linjespillere samtidig. Du spiller ball. Kom inn for 9. Ikke lange passninger. Deret med den duken, så setter du sperre. Setter sperre, og så får du ballen. Ballen her, frem tilbake. Og så er du i forsvar. Så er du i forsvar mot han. Ja? Nei, dere to er i forsvar med Vestan. Dere to skal gjøre akkurat sånn som det var før. Bare du får passning i forkant der. Det er for å vinne tid. Men dere er uten ball. Så passning kommer alltid til høyre. Ja, du skal sette akkurat samme som du gjør. Så la oss si dere spiller passninger der. Samtidig spiller passning, sant? Samtidig etter min signal. Så spiller dere ball tilbake. Så dere skal ta den spillet. Og du spiller ball til meg. Og da er det kunst å se om du spiller med en gang, om du går selv, hva du gjør, og retning. Han er der, så trekker hit. Han er her, så trekker du andre veien. Kjappest mulig bestemt. Hva man gjør. Er det klart? Så det er ganske kjapp sekvens. På 2 sekunder så er det ferdig. Hopp! Passning! Ja, ok, bra. Kom igjen. Ikke stå og sett sperre. Vær i midten først, gutta. Gutta, i Vestan. Vær i midten først. Så gir jeg signal. Sperre, passning, tilbake i forsvar. Hopp! Forskjent ball! Mye fortere den passningen fra deg. Mye fortere, med en gang. Hopp, spill! Avkjæring! Ok. Gir en, det er litt mer rom. Her. Klar. Mottak! Passning tilbake! Siste. Ok. Idé er klar. Her kan man justere avstand, og så lærer man å sette sperre på spillere som er på 6 meter flat. Skal vi kjøre par øvelser til, kanskje rekker vi. En av linjespillere er her. Kristian i forsvar nå. Så kom du her. To i forsvar på 9. På 9 meter. To gutter i forsvar. Så kan begrense litt. Ni meter er som 6 meter for dere. Så her er 2-2 vi spiller. 2-2 pluss 2 linjespillere som er med oss. Det som er poenget, her dere ser det området. Du jobber med sperre, veksler sperrer, så kan du få ball. Hvis han får ball, så går du i målfeltet, og dere ikke går i målfeltet. Så er det 2 mot 1, så du kan gjøre i forsvar hva du vil. Fange den med en gang, eller du kan gå selv, du kan spille passning. Angrep er ferdig. Samtidig at dere kan spille ball også der. Når vi spiller her passninger, gjør pådrag, så skjer at den spilleren går fri. Så kan levere passning direkte, så gjør du skudd. Dere skal skiftes etter 2-3 angrep. Der. Og tredje, siste. Når vi spiller ball, så setter du sperre, for eksempel. Setter du sperre. Der. Så kan jeg komme selv forbi og lage mål, eller spille inntil strek. Så alle spillere egentlig kan lage mål. Også du, strek, og dere to an. Kom igjen. Kom igjen, spill! Yes, gå inn i målfeltet! Og der handler det om en god passning, kanskje stusspasning. Det handler om at du tar friplassen, ikke noe sperre, skåre mål. Kom igjen. Der, ja! Passning! Eller gå selv! Yes, ny ball, kom igjen! Og dere var aktive, dere kan gå selv, husk! Sperrejobbing, bra! Ok, skifte der! Kom igjen, bare kjør på! Ja, bra, kom igjen! Hvor mye tid? 2 minutter. Vær så god, en ball. Stopp. Stopp. Ha en ball i hender. Han tar ball imot en hånd. Bare med en hånd. Så spiller du passning eller går på skutt med 2 baller. Hvis du går på skutt selv, velge en venstre eller høyre hånd hvordan du skyter. Spiller ingen rolle. Samme passning. Du jobber her fritt for flytning. Kom igjen. Neste ball. Yes, bra! Og så får du velge. Passning eller skudd, begge hender. Veldig bra. Kom igjen, en til. Bra! Yes! Siste. Har ikke tid. Kom begge to her på 6 meter. 2 mot 2 spill. En av dere velger å gå ut og sette sperre. Sett sperre på en av de 2 spillere. For eksempel, du kan gå på skrå. Den som går ut, jobber med sperre. Så vi prøver å utnytte sperre. Dere kan gå selv forbi, kan spille inn, mens den andre prøver å finne rom. Du finner rom i det området. Du gjør rik, du setter sperre. Ok? Prøve. Og her 2 mot 2 angrep. Forsvar, det er 2 mot 2. Hopp! Utnytt! Der, rik! Yes! Kom igjen, jobbe. Ja, vent, se, bruk den. Gå selv, og sånn innspill, yes. Eller skudd, det er valg 1 mot 2 hele tiden. Veldig enkelt. Sperre, utnytt. Du kan være med. Så, kom igjen. Hopp, se. Kan spille til hvem som helst. Veldig bra. En til. Siste. Få litt tempo her på foten. Hopp, stryk! Так сказал Гёте. Tack er bra jobba. Tusen takk for en veldig bra økt. Ja, takk. Det var veldig mange bra øvelser på kort tid. Jeg prøvde å vise øvelser. Det er ikke alt som egentlig står på lappen, men ok, kanskje blir anledning en annen gang. Er det noen spørsmål fra publikum? Det meste er for trenere som jobber med barn, som jobber med unge i øvelser som gir utfordring. Ikke så veldig mye detaljert utføring her, men det er basis. Basis, spilleforståelse, at man gjør sperrer, man gjør rygg, man gjør skudd. Skudd som er styrt, sperrer som er der eller her, så det er litt sånn forskjellige ting. Og gjerne bruk flere ball, gjerne bruk gummistrikk, gjerne bruk partner. For linjespiller, det alltid er i kontakt. Jeg vil tro de gutta som jobbet på strek, så de er rimelig sliten kontra dem som spilte her ballen og stått og slappet av litt. Så det er en sånn strekspiller skal ha det. Tusen takk for en kjempebra økt. Takk her. Tusen takk. Takk. Kan alle fra regionen sør best møte om tidsgresset for et bilde? Videoene fra i går har allerede sendt dere på link. Hvis det er noen som ikke har fått mail,